dere. Jeg tenkte jeg skulle ta en videoblogg igjen. Det er ganske lenge siden jeg har gjort. Jeg tror ikke jeg har gjort det siden dagen jeg har flyttet eller noe. Ja, hva skal nå den jenta si da? Jeg kan snakke litt om dagene. I går så var jeg hjemme med pappa. Vi spiste middag på Vokken på Porsgrunn. Jeg er forresten hjemme nå. Hjemme fra Møre og Romsdal. Jo, anyways, skal vi se så det er litt å ut. Jo, på Vokken her var kjempehyggelig, for jeg har ikke sett han siden han leverte meg på oppi der, som var på noen 10 uker siden sånn nå. Så er han sist. Så var det egentlig veldig deilig å få sett han igjen. I dag så har jeg vært på apoteket, jeg har vært og fylt bensin, jeg har fylt diesel. Jeg har vært på kjøpt, jo, jeg har fått ny iPod igjen. Søt liten iPod. Veldig grei med trener og sånt. Kjempekjekk. Og så har jeg kjøpt meg piercing. Ja, jeg tar den ut. Og den ser jo en helt vanlig ring. Se, jeg har på. Flammene tok litt. Men greit suksess. Det er sånn. Mer da, egentlig. Jeg reiser til Oslo på... Jo, jeg har vært med Sanja og Tanja i dag. Sanja og Tanja. Og jeg har ikke sett dem på veldig lenge. Tanja så jeg sist var en måte så veldig mye. Og Tanja har jeg ikke sett siden... Jeg vet da det faktisk. Begynnelsen av juli. Eller noe sånt nå. Man alive, I have to struggle to survive. I have to live my life with you. This is the closest I'll ever be to having a death sentence over me, having to share my bed with you. And hunger's what it is all about. Hunger for ripping my heart out, no matter how loud I scream and shout. Det var vel egentlig det. Ukens Ukens jeg er ikke så flink på ord, men ukens. Hva syns dere om pelsoppdrett og hvordan de behandler dyrene enkelte steder? Og hva syns dere om pelsoppdrett?